Fra første stund I Tokyo merker man at dette noe helt spesielt. Det rene gater og rene biler. Det hersker en formell høflighet og vennlighet, og du får hjelp hvis du trenger det. Litt etter litt begynte jeg å skjønne hva det som gjør dette til et så velsmurt maskineri. Overalt det tydelig merket. Hold kofferten din sånn. Gå her. Hold til venstre. Ikke sitt på kanten av doen. Og ikke sitt bak frem. Til og med I kiosken må du stå inne I en blå firkant og vente til du blir ropt opp. Du får den informasjonen du trenger. Som for eksempel hvor mange kalorier du forbrenner ved å gå opp trappene. Det kanskje ment å være motiverende, men hæ? Bare 1,7? Kanskje det derfor japanerne elsker rulletrapper? Og der står alle til venstre og går til høyre. På T-banestasjonen står alle og venter der de skal, på merket område. De klemmer seg inn I vognene, og det alltid plass til en til. Det noen kvinner som synes det blir litt for intimt, finnes det egne vogner for kvinner I rushtiden. T-banen utrolig behagelig og smooth. Så behagelig det at 30 japanere gjerne tar seg en powernap på T-banen, enten sittende eller stående. Fordi alle oppfører seg som de skal, det lite politi I gatene. Men det mange menn I uniform. Noen bare står og passer på, og noen peker hvor man skal gå. Noen menn I uniform går og rydder og feier. Og noen plukker søppel med pinsett. Mister søppel og plukker søppel. Noen menn I uniform vasker gulv, og noen menn I uniform passer på mennene I uniform som vasker gulv. Fordi det så mange folk og liten plass I Tokyo, har de små biler. Små varebiler, små tankbiler og små lastebiler. De har knøtt små barer på gateplan, hvor det stinn brakke når det 6 gjester. Og de har karaokehotell I 7 etasjer. De har ryggesperrer på parkeringsplassen, så du ikke skal rygge for langt inn. Og de har låsbar sykkelparkering med parkometer. På baderommet har japanerne virkelig satt inn støte. Dolokket åpner seg når du kommer inn på do. De har selvfølgelig toaletter som spyler og tørker deg nedentil. På toppen av doen har de også en liten vask, hvor du kan vaske hendene I det vannet som fyller sisternen mens du trekker ned, for å spare vann. De har duggfrie speil på badet, babysete for de som har med spebarn på do, og barnesete på toalettet. Og lave pissoarer for menn med ulik benlengde. Japan også paraplyenes land. Vi har kondommaskin til paraplyene utenfor butikkene, så det ikke skal bli vått når du har med deg paraplyen inn. Vi har paraplystativ med myke, absorberende vegger, og de har paraplygarasjer med lås, så du skal være sikker på at ingen rapper paraplyen din. Til og med rislampene har egen paraply I Japan. Og de fleste har gjennomsiktige paraplyer, så de kan se hvor de går og hvor de sykler. Og apropos sykling, det noen ting jeg ikke forstår med Japan også. Japanerne har sykkelsetet veldig lavt. Ekstremt lavt. De har også drøssevis med forbuds- og advarselskilt I Japan. Ikke stå her. Ikke len deg der. Ikke rop høyt. Ikke ta med ski. Pass på så du ikke krasjer med noen. Pass deg så du ikke setter fast hånda di her. Paraplyen din kan bli bøyd. Veska di kan bli revet I stykker. Albuen din kan komme I klem. Du kan få kjempevondt. Det nok derfor ting sklir så godt I Japan, verdens mest praktiske land. Folk blir fortalt hva de skal gjøre og ikke gjøre, og så gjør de det bare sånn. For et fantastisk sted. Praktisk info med Jung Almos.